Hei alle sammen og velkommen. Mitt navn Maria, og nå vil jeg gjerne snakke litt med dere om noen adverb om hyppighet. Og hyppighet, det hvor ofte noe skjer, eller hvor ofte du gjør en aksjon. Så vi går fra et adverb som betyr 100% av tiden, helt til et adverb som betyr 0% av tiden. Så vi starter på toppen. Da har vi alltid. Alltid betyr du gjør det 100% av tiden. Ingen unntak. Hvis du sier at jeg spiser alltid kål til middag, betyr hver eneste dag. Så kan vi si vanligvis. Og vanligvis, det kanskje 80% av tiden. Hvis jeg vanligvis spiser kål til middag, da spiser jeg kål 5 ganger i uken. Så det 2 dager hvor jeg ikke gjør det. Så har vi som regel, og som regel og vanligvis, de betyr omtrent det samme. Som regel kanskje litt mindre enn vanligvis, men som regel betyr nesten alltid. Så har vi ofte. Ofte, det betyr at det skjer mye, ikke lite, men ikke alltid. Hvis du sier jeg trener ofte. Jeg trener ofte. Det betyr at du trener mye. Så kan vi se på innimellom. Gjøre noe innimellom. Det betyr noen ganger. Kanskje litt sporadisk. Noen ganger. Ikke alltid, men innimellom. Så har vi av og til. Av og til. Det betyr også noen ganger. Hvis jeg trener av og til. Jeg trener noen ganger i måneden. Av og til. Det kan kanskje variere litt. Men så har vi en gang iblant. En gang iblant ikke veldig ofte, men noen ganger. Jeg trener en gang iblant. Jeg trener kanskje 5 ganger i måneden. Jeg trener en gang iblant, men ikke så ofte. Så har vi sjelden. Og da vi på lite prosent av tiden. Så hvis jeg gjør noe sjelden, det betyr at jeg gjør noe veldig lite, veldig ikke ofte. Så jeg gjør det ikke ofte, jeg gjør det sjelden. Så noen ganger, men ikke ofte. Så har vi den aller siste, og det aldri. Aldri. Den negativ, den betyr null. 0% av tiden. Det skjer ikke. Jeg gjør det aldri. Så aldri og alltid, de motsatt av hverandre. Så det var noen adverb om hyppighet, om hvor ofte en aksjon skjer. Jeg håper at du kanskje lærte et nytt ord i dag, og så håper jeg at jeg får se deg igjen i en annen video. Tusen takk for nå, og ha det bra!